Hei! I dag skal vi øve på lange og vanskelige ord. Du klar, Aida? Ja, jeg klar. Bra. Naturlig. Naturlig. Formelt. Formelt. Hyggelig. Hyggelig. Nærmest. Nærmest. Nødvendig. Nødvendig. Interessant. Interessant. Artikkelen. Artikkelen. Intervjuet. Intervjuet. Inspirasjon. Inspirasjon. Kjempegøy. Kjempegøy. Strukturere. Strukturere. Avistekster. Avistekster. Skrivesentre. Skrivesentre. Overraskelse. Overraskelse. Skriveveiledning. Skriveveiledning. Universitetsbiblioteket. Universitetsbiblioteket. Takk, det var fint. Nå det din tur. Naturlig. Formelt. Hyggelig. Nærmest. Nødvendig. Interessant. Artikkelen. Intervjuet. Inspirasjon. Kjempegøy. Strukturere. Avistekster. Skrivesentre. Overraskelse. Skriveveiledning. Universitetsbiblioteket. Nå skal vi øve på å lese en kort tekst. Du klar, Aida? Ja, jeg klar. Det bra. Det et akademisk skrivesenter. Det et akademisk skrivesenter. På universitetsbiblioteket i Oslo. På universitetsbiblioteket i Oslo. Studentene får skriveveiledning der. Studentene får skriveveiledning der. For mange synes det vanskelig å komme i gang. For mange synes det vanskelig å komme i gang. De fleste studentene sliter med å strukturere tekstene sine. De fleste studentene sliter med å strukturere tekstene sine. Det var bra, Aida. Takk skal du ha. Nå det din tur. Det et akademisk skrivesenter. På universitetsbiblioteket i Oslo. Studentene får skriveveiledning der. For mange synes det vanskelig å komme i gang. De fleste studentene sliter med å strukturere tekstene sine.
Takk skal du ha, og takk for I dag.